veldig mye av de løsningene på klimakrisen som vi trenger, de har vi allerede. Problemet er at cruisenæringen, de investerer nå i svære nye cruiseskip med 8000 passasjerer. Det er umulig å lage en stikkontakt som er stor nok til at de klarer å få bli nullutslippsskip, og de gir ingen penger tilbake til samfunnet, og de tar noen av de beste byområdene våre og omgjør de til en frihavn for krus. Et gammelt slagord fra miljøkampen på 90-tallet, det var å tenke globalt og handle lokalt. Skipstrafikken står for en ganske stor del av utslippene. Ganske mange cruiseskip i verden kommer innom Norge. Hvis vi har en mulighet til å påvirke både cruiseskipene, men også resten av skipsfarten, til å bli nullutslipp, til å bli mer miljøvennlig, så mener jeg vi må bruke den muligheten. Det gjør vi best gjennom å stille krav, bygge ut landstrøm, ikke forby. Norge er jo et skipsfartsland. Norge er et land som har en sterk maritim industri. Vi ligger langt foran. Vi gjør veldig mye, og vi kan gjøre mye, mye mer. Men hvis du tror at cruiseskipene kommer til å være det som skal bidra til de løsningene, så tror du altså helt feil. Dette er folk som ikke legger igjen penger i lokalsamfunnet. Pengene havner i skatteparadiser veldig ofte. Men det er det at du klarer rett og slett ikke å ha en troverdig plan for å kutte de klimagassutslippene så fort som du må gjøre hvis du skal få det til.